Unboxing Horizon Forbidden West. Måste det där, nej. Diverse smådeler. Minifigur av Aloy. Sånn etter. Så er det neste. Resten. Ja, det er skuff. Steelbox, artbook, ja. Så jeg kan ikke ut den der gråta. Skapet. Oi, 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 oi.
nede. Den er. Da blir den rest. Nei. The game. Okay. Hvor platen? Den tom. Ingen spillskive, kuponger medfølger for digitale PS4 og PS5-versjoner. Ingen spilldisk. Hva faen? Ingen spilldisk? Den mulig. Man blir jo litt lurt av den her da. Steelcover. Som tom. Plass til to disker. What's the point? Hvis det digitalt spennende, og ikke fysisk. Okay. Ja, ja, og her er koden. Soundtrack. PS5, PS4, digitalt innhold. Spillet til PS4 og PS5. Ok. Den der var ny.